Valhall så har vi store ressurser som ligger I bakken og som vanskelig å komme til. Vi må skjøtle til de ubemannede plattformene. Det innebærer mye rigging, og det selvfølgelig utsatt for vær og vind og mye venting. Nå har vi bygd opp en case, og vi skal nå ta ut Mars Creature, som skal hjelpe oss til å hente ut de ressursene på en mye mer effektive, sikrere og bedre måte. Det vil sette oss I stand til å utføre en stimuleringsoperasjon gjennom Mars Creature med nesten alt utstyret der oppe, samtidig som vi da kjører en Violent-kampanje på undersiden av Mars Creature. Det setter oss I stand til å kunne prioritere på en helt annen måte, tilrettelegge, ta ressurser tilgjengelig. Og dette vil hjelpe oss både for stimuleringens del, for å få olje til markedet, samtidig som vi kan optimalisere og hente en data på Violent-kampanjen. Fordelene ved at få ind Mærsk Reacher, de jo, at når vi jobber på flankerne, der har vi vældig mye udfordringer på pladsmæssigt, logistikmæssigt og også værmæssigt, der vi udfordret. Så når vi kommer op på Mærsk Reacher og jobber der kan vi blive mere effektive. Vi mere forudsigbare I vores planlægning, I og med at vi ikke udfordrer på værmæssigt. Vi kan række mere hensigtsmæssigt op, og vi kan blive mere effektive. Det å jobbe I alliansen ganske sosialt. Vi mange kollegaer som jobber I forskjellige firmaer, som jobber sammen. Vi hjelper hverandre, vi tar vare på hverandre, og vi mer effektive sammen. Så de neste 9 månedene vil være ekstremt viktige for Aker BP, ikke minst for Intervensjons- og Stimuleringsalliansen, som vi har et uttalt mål at vi skal bli the global benchmark for offshore-operasjoner. Og nå har vi muligheten til å vise hva alt gode arbeidet vi har lagt inn I dette, og hvor bra dette egentlig kan gjøres.